Hjertelig velkommen til Studio Direkt i kveld, og vi begynner faktisk med bjødler dere for å vekke oss alle til denne sendingen. For vi trenger forbønn denne sendingen, vi trenger at du heier på oss, vi trenger at noen er med og gir, vi trenger at noen sender inn bønnebær, vi trenger at vi står i sammen mange nå, så mange som mulig, for å løfte frem det ene navnet til Jesus. Og det er det vi brenner for i TV Visjon Norge. Dag og natt, i snart 21 år, så har vi vært på lufta med verdens beste budskap. Det budskapet som peker på den seieren som vi har i Kristus Jesus. Amen. Og i kveld, dere, så er det spenstige, flotte, brennende gjester som skal være med. Og vi skal også i kveld ha et fokus på dette med Kongenes konge. Det er en innsamling for Kongenes konge. Og vi skal i sammen snakke litt med noen som er med i, som statister, som skuespillere, som ser på dette litt fra sidelinje og så videre. Det kommer vi tilbake til. Men først ut er det Anne-Karin og Bo Ekman. De snakker både norsk og svensk. De skal være med som gjester i starten. Etterpå så kommer ekteparet Rutt og Hans Jakob Bekken. De er også med som skuespillere eller statister. Det vil vi høre mer om etter hvert. Og så, når de har vært der, så skal vi også ha en veldig spesiell og interessant gjest, nemlig Trine Øver og Hansen, som er sjefsredaktør i Norge i dag. Det er en aviser som taler der andre tider. For vet du hva? Det er bare dager siden Trine kom igjen fra Israel, og hun har masse kunnskaper, sterke opplevelser, samtidig også hun skal bare et kort landingssted nå i Norge før hun går, før ferden går videre til USA. Så Trine har masse på hjertet, så vi skal prøve å få fram det viktigste som et resonemang på alt det som hun har opplevd og tatt til seg av kunnskaper, erfaringer og opplevelser og åpenbaringer. Men Miriam, her på Kålsenteret, ja, her står jeg. Ja, selvfølgelig. Ja. Og her er det viktig at folk er med og gir. Og hvorfor skal folk være med i kveld og gi til Kongenes konge? Jo, det er fordi at det er veldig, veldig, veldig viktig. Og jeg tenker spesielt når det gjelder Kongenes konge på barna. Ja. Og det å så inn i barna, og det kommer til å bli så stort, og det kommer til å engasjere hele familien, tror jeg. Amen. Hele generasjonene. Ja, hele generasjonene. Og så tenker jeg der at noen kan være med på disse 700. Ja. Som en enhet, noen har gitt både to og flere enheter. Det er du som gir hva du setter deg for. Ikke av ulyst og av tvang, for Gud han elsker en glad giver. Men så er det også sånn at vi elsker jo, og synes det er litt show også med denne bjødlo her, for å markere en ekstra begeistring. Ja. Og kanskje så er det sånn med deg at du vil være med og, som en Kongenes kongepartner, 700 i måneden dette året, for Kongenes konge blir jo ferdig til den 1. desember 2024. Men frem til da så trengs der arbeid, det trengs bønn, det trengs midler, det trengs å stå på. Jeg vet ikke hvor mange kilometer eller mil de har sutt når det gjelder disse kostymerne, eller når arbeidet er ferdig totalt, men det er en anseelige lengde med søm, både den ene og den andre type søm. Så jeg tenker at kanskje så er du der hjemme og vil være med noe ekstra, så kan du tegne deg som en Kongenes kongepartner med 500 eller 700 som har satt dette beløpet denne måneden. Og så var du inne på barnebarn, eller barn. Ja, jeg synes det er veldig viktig med Kongenes konge når det gjelder barn, ja. Og det å så inn i barna fra dem er små, ja. Gjerne naboer, barnebarn, ja. Tante og onkelunger, ja. Ja. Og det er et såkorn som er med å bryte nytt land i deres liv. Yes, ja, men da forlater jeg Kålsenteret, og så gir vi ordet til Miriam Lindseth, og så takker jeg for at dere står med. Vær så god, Miriam. Ja, ja, men så fint at dere er med her i kveld og står med TV Visjon Norge og Kongenes konge. Det er bare til å ringe inn. Vi har flere kjempebra, jeg tenkte å si, telefonvakter her i kveld, som vil gjerne ta imot din telefon. Så da kan du ringe 3221-1313, og du kan gi det som du selv ønsker å gi da. Om det er liten sum eller stor sum, bare gi det som du kjenner på selv.
det som ditt hjerte, det du ønsker, vet du. Og så kan du sende SMS til 2210, og da starter du meldingen med visjon, og så skriver du navn, adresse, og så det beløpet som du ønsker å gi. Eller du kan vipse på 2210. Da skal vi høre sang og musikk før vi går over til Svein og kveldens Guds ord. Ja, dere, vi begynner rett på salme 8. Overskriftet der er skaperverket og Messias. Herre, hvor herlig ditt navn er over hele jorden. Du som har utbredt din prakt over himmelen. Av småbarns og spebarns munn har du reist et vern for dine motstanderes skyld, for å stoppe munnen på fienden og den hevngjerrige. Når jeg ser din himmel, dine fingres verk, månen og stjernene som du har satt der, hva er da et menneske at du kommer til ham, at du kommer ham i hu? En menneskesønn at du ser til ham. Du gjorde ham lite ringere enn Gud, med ære og herlighet kronet du ham. Du gjorde han til hersker over dine henders verk, alt la du under hans føtter. Sauer og okser, alle sammen, ja, også markens ville dyr, himmelens fugler og havets fisker, alt som ferdes på havenes stier. Herre, vår Herre, hvor herlig ditt navn er over hele jorden. Amen. Da tenker jeg på prosjektet Kongenes konge, dere. Da tenker jeg på viktigheten av å ha et fundament, til å ha en rettesnor, til å ha en ballast, til å ha noe i adventstiden som betyr komme, så er med å bane en vei for selve klimakset ved Jesu fødsel, når frelseren selv kom til verden som en menneskesønn. Dere, I våre dager, og i de siste årene, så, og ti årene, og lenge før jeg var født, så har på en måte juleevangeliet og høytiden omkring jul, den har blitt skutt til sides. Den har måttet vike plass for det materielle. Det er kanskje mange som tenker at når vi feirer jul, så er det for handelsstanden. Så er det en lysfest i mørket. Det er noe helt annet det dreier seg om for mange enn dette som skjedde i Betlehem. Og så kan vi få lov gjennom Kongenes konge å være med og sette vårt preg på adventstiden. Derfor er det så viktig, dere, at når Gud så ned til det fallende mennesket som var oss før vi ble frelst, så sendte han nettopp Jesus. Og det er dette budskapet vi ønsker å formidle til liten, og til større, og til stor, og til eldre, og til enda eldre, sånn at det alle i sammen får en mulighet til å gjøre seg opp en mening om livet, sitt eget livs avslutning. For vi vet at to utganger på dette livet, det er en realitet, og da må vi velge oppgangen og ikke nedgangen. Da må vi velge frelsen og ikke fortapelsen. Da må vi velge himmelen og ikke helvete. Derfor så vil vi med denne serien, så det står her, engasjere ifra små barn og spebarns munn av. La dette budskap i Kongenes konge bli på folkemunnet. Du vet, vi har tradisjoner før jul. De aller fleste av oss som er en del av tida før jul. I advent er det tradisjoner og så videre, og det er veldig fint med tradisjoner. Men må ikke tradisjonene stå i veien for det reelle budskapet, for sannhetens budskap? Må ikke tradisjonene være et stengsel for det som vi har forventning til? Og nettopp da er serien, filmserien, adventserien, eller en levende serie, det er et bilde på det som skal komme når vi i adventstiden har et fast punkt og får benke seg ned i salongen, i sammen med dine håpefulle. Det kan være både barn og barnebarn. Det kan være naboens barn. Det kan være noen som er hjemme ditt, noen du er i familie med litt lengre ute i. Og så kan du være med og forklare gjennom denne serien, hvorfor feirer vi jul? Hvorfor er det så viktig med det som Jesus Kristus gjorde? Ja, helt opp til hans lydighet på korset. Han døde, og han sto opp igjen for deg og for meg. Og så tenker jeg,
Gud han lot menneskesønnen bli ringe og svak. Ja, han var lydig til dette korsets død som vi var inne på. Og Kongenes konge, denne serien, den beskriver de første profetiene i Guds ord når en begynte å se på denne stjernen, når en begynte å bygge opp historien hen imot det som skulle skje. Vi vet at det, når vi leser Guds ord, så ser vi det gjennom profet etter profet, at det var noe som kom til å skje i Betlehem. Tenk at det, for en oppgave du og meg har, så får lov til å være med og produsere en serie som dette, så der er liv over, så der er ånd i, så vi peker på alt det flotte som Herren har skapt. Og som overskrifter på salme 8 er, skaperverket og Messias. Og i selve historien omkring Jesus, så får vi skaperverket nært innpå oss. I selve juleevangeliet, så det som hendte på Betlehem, hvilket skaperverk med hyrdene på marka der, med englekoret så fulgte omgivelsene med glede og lys, med de tre vise menn som kom der, med kameler og det hele, vise menn med masse kunnskaper som kunne astrologien, og som samtidig kjente en tiltale fra Herren om å dra dit, og også ta en omvei og ikke gå innom Herodes. Så dette er så viktig, dere. Det kan godt hende at du som ser på sendingen i kveld, som meg, vi fikk dette inn, om ikke med morsmelka, så fikk vi det inn på skole og i hjem i forhold til dette med jul. Men så er det blitt utvannet, det er blitt visket bort, vi har kommet ut og kjøret liksom på sidelinjer av det budskapet handler om. Men så kan du og meg være med som kongenes kongerepresentanter, både gjennom forbønn, du vet, til å be for dette prosjektet, til å være med og be ut salme 8 over dette prosjektet, til å være med og fokusere på det som virkelig skjedde. Det er oppgave nummer 1 for deg og for meg. Og så kommer dette med å være med og finansiere det, dere. Derfor så haster det så voldsomt at du og meg kan være med og være en misjonær gjennom dette. Sånn at både det som salmen starter med Herrens herlighet, ditt navn er over hele jorden, det har utbredt en prakt fra himmelen. La meg være med og leve dette ut i det kongenes konge er fullt ferdig realisert. Og like ens avslutningen her, Herre, vår Herre, hvor herlig ditt navn er over hele jorden. Og i verset før så står dette med skaperverket i forhold til en beskriver navnet på dyrearter og så videre. Hvilken herlighet jorden er. Ja, det som Gud skapte, det var godt. Det som Gud har fore, det er godt. Det som Gud har bestemt, det står. Det som Gud vil, det kommer til å skje. Og det som Gud har lagt ned i den enkelte av oss, la det få et fritt leide i det vi gjør ordets gjerninger, i det vi er ordets vittnere, i det vi peker, ikke bare med fingrene, ikke bare med en handling dann og vann, ikke bare med å gi en gave dann og vann, eller be dann og vann, men la meg med hele vår holdning, med hele vår utstråling, med hele vår liv, med hele vår atmosfære, la meg virkelig stråle Jesus til enhver tid, og nett opp det er kongenes kongeproduksjonen et bilde på. Det er et bilde på en utstråling, en lysstråler i retning Jesus. Det er et bilde på at det der står en guddommelighet over det hele, for at du og meg gjennom mellommannen Jesus Kristus skal bli frelst. Derfor er det så viktig for oss på Visjon Norge å formidle et bredt budskap fra Gud
Guds ord, at vi ikke legger til noe eller trekker noe fra, men at vi får formidlet det som det står skrevet, fra en liten av, fra småbarns ben av, eller fra, vi skal få det helt korrekt, fra småbarns og spebarns munn har du reist et vern for dine motstanderes skyld, gjennom kongenes konger, gjennom å legge ordet, et såkorn, gjennom ordet, gjennom denne filmserien, så legger vi et ord i deres hjerte. Det blir et vern, som det står i verset her. Det blir et vern for dine motstandere. Det blir et vern imot fienden. Det blir et vern imot deg som vil oss vondt. Det er et vern imot verdens herskere og ondskapens ånde her i himmelrommet. Det er et vern dere som begynner å spire, så får en full utblomstring gjennom å bli født på ny i Kristus Jesus. Dere, kongenes konge, er et viktig prosjekt. Kongenes konge er et levende prosjekt. Kongenes konge er et seiersprosjekt. Kongenes konge, det er et bilde på Messias, den levende Guds sønn. Gud velsigne deg. Amen. Ja, nå skal vi kle på oss til kongenes konge og ha en innspilling her. Vi prøver å få det hodeplagget til å sitte. Ikke bare skal det dekke det røde håret, da, for den farget jo ikke håret på den tiden, men så skal det være sånn som kvinnene hadde det akkurat da. Og vi skal få dandert dette her. Det er ikke dine. Du skal ikke gå så mye rundt med den da. Var de vonde? Nei da. Kanskje de der er... Er du fornøyd? Ja da. Veldig fornøyd. Ser ikke dette greit ut her? Det er neile lak. Her er 35 for dette. Det er jo så kort at det er ikke en lang scene. Det er det som er fordelen. Var du ferdig da? Ja, ja. Gifte kvinner måtte gjemme håret sitt, så jeg bare prøver å gjemme håret litt. Det Ja, at du er ferdig. Lise! Ja. I alle dager går du kledd sånn der. Du vet, vi har gjort en tidsreise. Ja. Det ene evangeliet, i Lukas evangeliet, så står det bare at de kaster kappene sine foran, så han kan ri på dem. Og i Matteus så står det kongrenner. Ok. Men det får holde det vi har. Halleluja! Nå er palmegrenene underveis, og det er godt vi har Jesus, for han hører bønn. Amen. Amen. Ja, for dette blir bare kjøpt. Altså, nå er det palmegrener klarer å dukke opp, så ordner han seg. Skal vi gjøre det? Vi tar den når det er på plass. Vi skal ikke legge palmegrenene ned for en esle. Vi skal fortsatt stå med den ned. Ja. Hosianna, Hosianna i det høyeste, han kommer. Veldig fint. Det er for en del grann. Ja. Det var jo helt fantastisk. Kjempemoro å være med på. Virkelig. Ja, det var masse flott ifra kongenes konge sitt arbeid. Jeg må først takke for at dere er med og gir, og fortsetter å gir til dette levende
og hva skal jeg si, ekte prosjektet. Og hjertelig velkommen til Anna-Karin. Vi får ta damene først, Ekman og Bo Ekman. Så fint å ha dere i studio, og jeg tror vi må slippe til damene først, Bo. Vi var liksom enige i det før vi kom på lufta. Det er best to. Ja. Men Anna-Karin, dette var stas å se. Ja, det var veldig, veldig gøy. Ja. Så hvordan var det for deg til å på en måte gå i Jesu fotspor i dobbelt forstand, både med bekledning i en filmserie som dette i Israel? Ja, så det var helt fantastisk. Jeg trodde ikke det kunne være så moro og så spesielt. For du kjente at du var del av noen ting, og at dette her er virkelig, og at det skal bli en film. Så det var jo utrolig at jeg ble med på det, da. Så, og bare til å få svinge disse palmegreinene, er jo en veldig sterke bibelske beretning om. Ja, så det var veldig, veldig, veldig moro, altså. Å være med, og jeg tenker på Inger som hadde hatt med seg alle klærne, ja. og sko, og alt sammen tenkt på hver detalje, ja. Og hadde med det til Israel, liksom. Hun er helt fantastisk. Ja, og da er du inne på noe, Anna-Karin, for i en serie som dette, vi klarer ikke på en måte fortelle alt med ord, men du er inne på detaljer her. Det er veldig mange detaljer som skal klaffe opp i sånne ting. Mm. Så det fascinerer meg veldig. Jeg må bare si litt om Inger, altså at dette må jo virkelig være et kall ifra Gud. Ja. Fordi altså, de detaljene, den kreativiteten, og den utholdenheten, og den kjærligheten, og som hun har og får til, og tar dette steg for steg for steg for steg, den er så beundringsverdig, og bare får dette igjennom. Ja, og da viser det at den hellige ånd er oppe i dette, som er åpenbareren. Ja, og da vil jeg bare fortelle fra... Jeg var i Israel, for jeg kom på det. Jeg kjenner bare at jeg ville gjøre det. For jeg var på Løvehyttefesten i Israel på 80-tallet. Ja. Og da var det en dame, en profetisk dame, veldig profetisk, hun heter Elisabeth, også med noe A, jeg husker ikke navnet på henne. Og hun hadde preken om kunst. Hun hadde preken om at i de siste tider så kom det, altså kom folk til å være så ukonsentrerte og altså kom til å ha vanskelig for å ta inn ifra bøker og sånn, fordi at, og det skjønte ikke akkurat vi da. Nei. Men nå så skjønner du det, at Gud kommer til å tale til folk gjennom kunsten, gjennom malerier og gjennom klær, ja. Og søm og sy under profetisk salvelse, holdt jeg på å si. Og dem kan vise på Jesus malerier, og hun tok eksempler over at folk ble frelst når de så på et maleri som var malt under profetisk inspirasjon. Og hun tok dans, og hun tok film og snakket om dette. Og med en gang jeg hørte om dette prosjektet, så gikk tankene mine tilbake til den preken jeg hørte da på 80-tallet. Ja. At Gud kommer til å bruke dette som et mektig redskap til å tale til mennesker, og til barn, og til ungdommer, ikke minst. Og at, for når du ser og hører, så fenger det. For det er man vant til, å sitte opp med sine iPhone, ja. Og
nettbrett, og nettbrett og alt dette. Og at Gud kommer til å bruke det veldig sterkt. Og jeg, da tror jeg fortelte det til Inger. Ja. For jeg kjente bare at dette er del av det Gud gjør nå i denne tida. Og nå skjønner vi det. Ja, og dette er jo på en måte... Kongenes konge har blitt skapt ut av noe. Ja. Det er en forløsning som på en måte har startet før vi så det synlige. Ja. Og du er med som en statist, er det det du er i serien? så er du med på en måte å levende gjøre og fullføre det som har begynt som en forløsning ved åndens ledelse. Mm. Ja, og tenk på alle som behøves. Og at hun får til scene for scene. Og dette er et mirakel. Og jeg tenker på at du var inne på det i prekena di. At dette kan ikke vi gjøre selv. Nei. Og jeg tenker på hvor viktige dere er der hjemme til å be. Til å be. Ja. Og det er samme hvordan du føler deg, om du har vondt noen steder, eller du kjenner deg åndelig eller uåndelig, eller hvordan du kjenner deg. Så hvis du er med og ber for kongenes konge, og bare velsigner det, bare daglig, en liten, bare en bønn, bare Gud vær med dem, så gjør du en kjempejobb og tar del i å få dette fram. Fordi du kan tenke deg også at det kan være motstand på det alt som Gud vil ha gjort, er motstand på. Og det er derfor som det er så fantastisk at vi står sammen med det økonomiske, men også i bønn. Amen. Og hvor viktig dette er å løfte opp Inger, løfte opp kongenes konge, nå på innspurten. Ja. For nå har de jo holdt på ganske lenge. Ja, den har holdt på lenge, og det er innspurten som du sier, og det så er det at det er viktig og nødvendig at det må bli ferdig til 1.12.2024. Og du kan si, nå er vi straks til 1. mars, så tida går rasende fort. Ja. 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 Og det er dere med på gjennom bønn og gjennom å gi ditt bidrag til denne nødvendige produksjonen og dette riktige fokuset på Jesus Kristus. Og her hører vi at allerede i 1980 så var det rettet imot det kunstneriske, både gjennom bilde, film og mennesker som var aktive og peket på sånn som det skjedde. Vi skal høre mer fra Anne Karjo når vi skal slippe til Bo Åk, selv om han er svensk, så forstår vi svensk. Men først må vi innom Miriam på Kålsenteret, så får vi et glimt av henne, og ikke minst høre hva som skjer. Vær så god. Torgen i Omdal. Dette er ikke til å tro. Tenk at du kom hit til Drammen, helt fra Missa Bedres. Hva er det som er så bra med Misjon Norge, synes du? Det er det først og fremst at det er en evangelisk bevegelse med at de prioriterer evangeliet framfor underholdning. Ja, begeistrer det dette der? Ja, det gjør det. Det er, må jeg si, på treet skal frukten kjennes. Og over 20 år er dette fungert døgnet rundt. Og det har respekt. Nå har jo vi masse folk som støtter Visjon Norge, vet du. Men det er enda noen som ikke gjør det. Kan ikke du gi det litt input? Jo, da vil jeg utfordre hver enkelt som hører på her nå, at støtt opp, prøv, smak og kjenn at Herren er god. Prøv med en hundrelapp i måneden, og så vil du kjenne på en velsignelse du kommer til å øke. Tusen takk for du er med å støtte kongenes konge. Det varmer, og ikke bare det, men takk for at du også er med og ber for det store prosjektet. Men nå har vi en gentleman her. Bo, du fikk ikke slippe til tidligere, men nå er ordet ditt. Og da vil jeg spørre deg, du jobber jo med Visjon Sverige. Ja. Og det ligger veldig på ditt hjerte. Det gjør det. Og du får hjelpe mange mennesker gjennom telefonsamtaler og de som ringer til deg. Mm. Så hva gjør det med deg som menneske? Det bygger meg sterkere. Jeg kjenner en oerhørt kjærlighet til mennesker, for de har det veldig tøft, jobbigt i dag. Ja.
Jeg kan jo ta et eksempel. Det var vel noen måneder siden, det var en dame som ringde meg, og hennes mann hette Gunnar, og han har känt så stor kärlek till dig. Vi har pratat mycket, men nu ligger han hemma för palliativ vård. Han är rädd. Han vill inte lämna. Han vill vara kvar. Men han vill att du pratar med honom. Och han låg i sängar och fick jag vara med och förmedla till honom den här vägen, den här passagen som kan vara jobbig för många. Men du vet när du kommer hem så har du någon som hälsar dig välkommen. Och det är Jesus. Han tackar dig för att du har varit en kämpe, att du har levt ett långt liv i Guds kärlek och kärlek till andra människor. Och helt plötsligt började han att gråta. Ja. Då var han klar. Och mådde bra. Sen så hans fru ringde mig senare, någon vecka senare, att tack gode Gud för er på Vision Sverige. Det här var en underbar dag när han gick hem till Herren. Ja. Sådana här saker får vi vara med mer och mer. Och detta var väldigt sent i livet hans. Ja. Det var inte länge för han drog hem till Jesus. Ja. Och det är klart att det är starka vittnesbörd som är frukter av arbetet som startade först i Vision Norge och så kom Vision Sverige till. Ja. Det stämmer. Ja. Och tack gode Gud för att han tog vara på det kallet att sträcka handen österut. Ja. Och det var mot Sverige. Men jag tänker, Bo, när man har denna satsningen på kongenes konge i Norge, vilken betydning tror du den vill få när han ettervärt år blir på svensk för det svenska folk? Mm. Jag tror att det kommer till förmedla och ge ett budskap till många unga människor. Vilken viktig tid vi är i. Och det ingen nu har lyckats få fram med detta. Det är fantastiskt och det tror jag kommer ge många människor i Sverige när de kommer dit. Ja. Och finna en väg till Jesus. Och det kommer, sanning mina ord, det kommer unga människor att se på detta och få sitt liv förändrat. Och det är det som är brännande för hela tiden. Och att människor ska få livet sitt förändrat. Ja, och kongernas konge tror jag kommer till visa vägen för många. Amen. Men jag tänkte på det, Anne-Karin, lite av det du slapp med för med Ektekolcentret. Detta med bön, det är inte bara för kongernas konge bön är viktig nu. Mm. Men du så har levt en del år med Jesus. Det är väl riktigt att säga att det har alltid varit viktigt med bön, men det har blivit ännu viktigare. Mm. Ja, du kan säga si att jag tror det tia som ligger framför, den är tuff. Och jag tror det att, inte minst, att vi behöver att ydmyka oss. Ja. Vi behöver att låta oss rensa. Vi behöver att ta tid med Jesus. Och det är ju bön, det är ju fällskapet med Jesus. Ja. Ja. Och lytte till vad han säger, vara nära hans hjärta och höra vad han säger och att vi tar kristenlivet på allvar, att vi tar på allvar det och ha Guds frykt. Ja. Vad säger du Gud? Vad säger du Jesus om detta? Och att att han verkligen får göra ett verk i våra liv då. För när Gud renser bort det som är svagt, det som är synd kanske, det som är utilgivelse, det kan vara allt möjligt som man kan gå och bära på och som man kanske har tillåt, men det gör en svag. Ja. Och det kan bli en landningsplats för den onde till att plaga i sinne. Till att plage. Men när vi kanske får bett om tillgivelse och tillgi andra eller få legedom för saker ifrån barndomen, det kan vara allt möjligt. Ja. Men slippe den heliga ånd till. Amen. Och då också kan Gud bruka oss ännu starkare och vi kan i bön och vi kan samarbeta med den heliga ånd. Ja.
på en enda sterkere måte, til enda mer intimitet vi har med Gud, så kan vi begynne å samarbeide med han. Og det står at den som sår med tårer skal høste med fryderop. Amen. Sånn at om det kan være tårer i omvendelse, det kan være også tårer av nød for mennesker, og at vi kan slippe det til, for jeg tror at når Gud får gjort sitt verk i oss, så får vi overskudd til å kunne be for andre, ja. Og be for situasjoner, og den hellige ånd kan ta tak sammen med oss, sånn at vi kan begynne å gi oss til den hellige ånd. Amen. Og begynne å gråte for andre, gråte for situasjoner, ikke være fortvilet, men samarbeide med den hellige ånd. Og bare la den hellige ånd komme over oss, sånn at vi kan gråte og be igjennom. Amen. De bønnebyrder som, ja. Gud kan legge på oss. Amen, og det gjør han ofte. Han legger, ja. Bønnebyrder på oss. Ja. Men du sier det så fint, samarbeid med den hellige ånd. Mm. Og da tenker jeg med en gang på kongenes konge. Ja. For det er et samarbeid hvor den hellige ånd har veiledet stykkevis og del. Sant? En kunne ikke se dette for seg i starten. Ingen som visste hvor stort det ble, og omfanget av det. Og fruktene vet vi ikke enda. Mm. Men Bono og Anne-Karin, når du flyter i ånden, sant, så er den ene med å åpenbare noe hos den andre. Mm. Og mens Anne-Karin nå snakker om dette med betydningen av bønn og det å flyte i åndens ledelse, da bare kjenner jeg for at vi har noen som ser på i kveld, tittere på svensk eller nordmenn, sant? Så virkelig ser på Visjon Norge av en grunn i kveld. De er helt desperate etter forbønn. De trenger at noen ber for seg. Det kan være ting og situasjoner i livet, vanskeligheter på mange plan. Det kjenner vi som ber for mennesker hele tiden. Men akkurat nå så er det noen som virkelig trenger en bønn. Så kan ikke du avslutte nå med en bønn for noen der hjemme eller der ute, som virkelig trenger Guds hånd å holde i. Halleluja. Tackar och prisar dig, Herre, för att du ser människor nu som har det svårt, som behöver din hjälp, Herre. Ja. Man har det väldigt svårt att finna vägen till dig, Herre. Men du är sanningen. Du är vägen, du är livet. Det finns människor ute här nu i Norge som står vid ett vägskäl. Ja. Och det vägskälet säger till dem nu att gå den rätta vägen, och det är livets väg. Ja. Det leder till läkedom, det leder till helande. Det finns en källa för dig. Där är det levande vatten. Den källan är bottenlös, den är outtömlig. Och det är Jesus som är läkedomen. Det är det levande vattnet han är. Han vill gå hand i hand med dig på den väg som han har planerat för dig. Så kom till mig, säger Herren. För jag är den sanning du behöver, den läkedom du behöver, den vägledning du behöver. I Jesu namn. Amen. Amen. Det var väldigt, väldigt fint. Och vi ska snacka mer med Bo och Anne-Karin. Men först må vi innom callcenter igen, Miriam. Har du orden på tallet? Är seerne med att lyfta kongenes konge ekonomisk? Varsågod. Nå er det jo ikke noe kristendom, hverken på NRK, TV2 eller de andre kanalene. Vi skal jo bort alt med Jesus. Så jeg er så glad for at Visjon Norge får sendt ut det de gjør, så mennesker kan bli nådd med evangeliet. For Norge trenger virkelig så sårt evangeliet akkurat nå. Det er så viktig å være frimodig og stå opp for Jesus i denne tida, fordi at Jesus kommer snart tilbake, og vi må stå opp. Vi må heise korset i Norge og tale om det som er sant. For at tyven, djevelen, han er kommet for å stjele og myrde og ødelegge menneskers liv. Men Jesus, han er kommet for at hver enkelt skal bli frelst og få fred med Gud. Det er jo en enorm kamp i media nå, som sprer ut såpass mye negativt. Og da har Visjon Norge som en kanal som sprer ut den virkelige sannheten. Og så synes jeg de gjør så mye bra i Moldova.
Det har gjort veldig inntrykk på meg. Ja. Når jeg har sett at de går inn til de fattigste blant de fattige. Jeg ser grisene har det jo bedre enkelte plasser. Ja. Og henter de ut, bygger barnehjemmer, eldrehjemmer. Alt det de gjør for de fattigste av de fattige, det har vært fantastisk å se på. Ja, tusen takk for du er med og støtter Kongenes konge. Og gjennom disse partnerintervjuene her, så får vi høre litt om hva Visjon Norge betyr, og hva Visjon Norge er å gjøre. Men Bo, du var inne på noe her når vi hørte på sangen, for du snakket om et spesielt offer som vi kan lese om i Guds ord. Ja. Fortell litt mer om det. Det handler om villighet. Ja. Det handler om offre. Vi skylder på så mye da at vi måste gjøre det vi måste gjøre med, men da blir det dårlig tid med Gud. Ja. Men Abraham tog med seg två tjänare och lastade ett essel med offervi och Isak. Ja. Och så sa han till sina tjänare, vänta här, vi kommer tillbaka. Han tog med sig Isak, offervin och kom upp på fjället, tände offeraltaret. Och då frågar Isak, vart har du offret för? Ja, det kommer Gud att ta hand om. Ja, exakt så sa han kanske inte, men då la han Isak på altaret och stod beredd med kniven. Ja. Stopp, stopp, sa två änglar. Mm. Det är så Gud, Abrahams villighet att offra. Och i busken så var det en geitabock som de la och offra. Det som är så viktigt med det här budskapet för mig och jag tror för andra också, att vi må ge Gud, ge oss tid att vara med Gud nu, för det är en tuff tid. Vi må vara villiga och gå ner på våra knän och be för Israel, be för Norge, be för Skandinavien och Europa. För det är tuffa tider och tuffare kommer det att bli. Och där må vi vara villiga och offra tid med Gud, helhjärtat. Och det kommer Gud att styrka oss och hjälpa oss i bön med. Och det är därför det är så viktigt med Kongenes konge. Ja, jajamän. Men jag tänker på, bara för att konkretisera det lite grann, så är det speciellt att tänka på Bo, att när Abraham och Isak for av gårde mot offerplatsen, så var det på Morias berg, ja, på tempelhöjden, ja, omtrent där hvor denne store moskén ligger med denne gullkuppelen. Mm. För dig så trenger å vite det mer konkret. Så det er hendelser, så en vet hvor er i Israel i dag, så det gjør det interessant. Men Anna-Karin, jeg tenker på dette med Kongenes konge, det blir jo et stort, på en måte, det er jo som en evangelist, så vil nå ikke bare noen få mennesker, nå tenker jeg konsentrert om Norge da, men det vil liksom nå en bredde i menneskemassen. Ja, altså jeg tror Kongenes konge, den serien kommer til å være veldig, veldig viktig. Ja. Også når man tenker på at det fjernes alt av kristne symboler, alt av, altså vi har jo hørt det igjen og igjen, i skoler og i at det, undervisningen og Bibelens budskap blir tatt bort. Og jeg var på et sånt kjøpsenter før jul, ja, og jeg skulle finne noe julepynt. Og det er et par, tre år siden da, og da så kjente jeg at jeg ble så bedrøvet at jeg gikk ut og satte meg i bilen og gråt. Ja. Jeg fant ingenting av figurer som minnet om Jesus eller noen ting. Og ingen engler som så ordentlig ut, holdt jeg på å si. Det var ingenting. Og jeg ble så lei meg. Jeg ble kjempelei meg. Og da kan du tenke deg hvordan denne serien kommer til å nå mennesker på et bredt plan. Jeg tror det kommer til å bli populært og kommer til å bli, og jeg tenker at kanskje man kan bruke den utenom juletida også. Mm.
Det er jo Bibelen. Ja. Så jeg mener at det viktig å forkynne Guds ord. Veldig viktig i denne tida. På alle plan. På alle plan. Med alle hjelpemidler. Ja. Og det kunstneriske. Ja. Det er akkurat det. Ja. Men jeg tenker også på det, Anne-Kari, at når en formidler dette så sterkt, sant? Med så mange involverte, så er det også med å på en måte det skapes en enhet blant skuespillere, de som jobber med dette, og enhet i våre troende liv. Enhet i ekteskapet, på det åndelige plan, men selvfølgelig på alle plan i et ekteskap, men du forstår hva jeg mener, sant? Jeg vil frem til enheten, sant? Det er noe som trenger å styrkes i vår tid blant oss troende. Mm, det er kjempeviktig. Enhet i Kristi kropp. Ja. Det er utrolig viktig. Og jeg tror det har, som vi snakket om i sted, med Guds frykt å gjøre. Mm. At man får legge ned sitt eget, og så får man bære over med hverandre, og så får man være ett i Kristus, og jobbe på det. Og det er veldig, veldig viktig. Kjempeviktig. Og hva tror du det vil ha? Nå har jo du vært statist, eller er statist, alt dette som hvordan vi ser på det. Men hva tenker du, har dette vært med å inspirere deg i forhold til bibelhistorien, i forhold til det å være et vitne for de tid? Ja, altså du kan si det at du ser viktigheten av det, ja. og gå ut med evangeliet. Og det tror jeg også, som Bo var inne på, at det har noe med å offre og være villig til å snakke når en kjenner at en skal gjøre det, og gi mennesker evangeliet. Og bane veien i bønn først, og gå ut og forkynne evangeliet. Det er veldig, veldig viktig. Og jeg ble også oppmuntret til å gi selv. Ja. Ja, det har jeg kjent. Så fordi at du kjenner at du får et hjerte for det. Mm. Så Jeg har bare lyst til å si det også i tillegg, Anne-Karin, at det som vi så fra Israel og har sett når vi har snakket her også, det var en kombinasjon av denne turen til Visjon Norge. Ja. Så du var turdeltaker, men så er vi effektive her på Visjon Norge og i Visjon Sverige. Så en på en måte gjorde flere ting samtidig. Ja. En fikk med noen av turdeltakerne som statister i selveste Israel. Ja. Så det tror ikke jeg la noen demper på turen, heller tvert imot. Ja, det var helt fantastisk. Ja. Det var helt utrolig å få lov og så det esle, vet du. Og det var jo så moro alt sammen. Og når vi var det Jesus som satt på esle, ja, og rei inn i Jerusalem. Ja, palmesøndag. Palmesøndag. Mm. Det var så, og han var så fin. Nå har vi ikke sett akkurat det da. Nei. Han var så fin. Det var sånn liksom, ja, men sånn må det ha vært. Ja. Så det var veldig, veldig gøy. Men jeg tenker på det, Bo. Du er jo svensk, du er du er nesten norsk også, for du er jo gift med norsk og norsk statsborger. Du er norsk statsborger? Ja, det må du tenke på. Ja. Men jeg tenker på, Bo, kan du beskrive litt av forskjellen mellom de troende i Norge og Sverige? Er vi så tett i sammen som troende som vi er naboer? Det tror jeg. Ja. Det tror jeg. Jeg ser ikke så stor skillnad på det. Och jag har ju många vänner nu som är troende vänner och som ber väldigt starkt och kommer i gemensamt i bön. Och så jag talar med flera på telefon också. Då. De har bildat bönegrupper hemma och det, ja. Vi ber starkt då, i helion och så. Men jag tänkte lite också på det här som om kongen hos kongen. Ja. Som bara ringde i huvudet på mig nu igen. Villighet och offer. Jag tänker på alla som har spelat in och är med i detta. Att de har varit villiga att offra all tid på detta. Och det är väl kärlek till Gud. Ja. Genom att de har offrat tid för detta ska lyckas som Inger håller på att skapa. Och jag tror det kommer att bli en succé detta. Med alla de som har gett sig hän
Det hellige ånd har vært med å hjelpe dem og lett dem i påskebilen. Og det var veldig, veldig viktig og flott. Du sa akkurat det, Bo, for det er klart. Nå har ikke jeg peiling på film. Jeg har lite peiling på TV generelt. Men litt har jeg lært disse årene på Visjon Norge. Men det har blitt meg fortalt flere ganger at for å få ca. 1 minutt ferdig produkt, så kreves det ca. 2,5 time innspilling med de forskjellige rollene og vinklingene. Og jeg har lært det at når vi sitter og snakker sånn på TV, og du skal ha det inn i en setting, så må du filme først som de filmer nå, og så må de ha kamera bak oss og filme over skulderen og sånn, sånn at, og de klipper og redigerer dette sammen. Så det er krevende og kostbart og arbeidsomt. Men vi liker å brette opp armene og jobbe på det. Og vi takker alle nå som gir til dette. Det kommer å gå igjennom. Vi kommer å klare dette på Visjon Norge med påspill. Amen. Amen. Yes, det var kjempeflotte ord fra ekteparet Ekman fra Kongsberg. Så vi vil ønske deg Guds rike velsignelse, for dere kom her på TV Visjon Norge i kveld. Vi takker Herren for livet deres, de oppgavene dere har, og vi kunne snakke masse om webshoppene, Karin, og vi har ikke mer eller pirket bort i dette med bønn og snøtt nok det, men alt har en ende. Så dere er velkommen igjen. Takk. Og så takker jeg dere inderlig for bidraget med Kongenes Konge, for dere kom hit, var med og snakket frem Kongenes Konge, og virkelig delte fra hjertene hva dette betyr, og har blitt åpenbart hos dere. Så takk skal dere ha. All ære til Jesus for deg. Og så setter vi over til Miriam Lindseth fra Visjon Norges Callcenter. Vær så god. Ja, dere. Var ikke det flott, dere? Så mange glade mennesker som danser og jubler, og dette er direkte utdrag fra Kongenes Konge, dere. Så her fikk vi se litt av størrelsen og omfanget. Og nå har vi fått 2 nye gjester, så hjertelig velkommen til Rutt og Hans Jakob Bekken. Jo, takk. Takk for det. Skuespillere. Om ikke på full tid, så i alle fall alt har en begynnelse. Så vi så jo deg i slutten her på dette innslaget, Rødt, når du sång. Hvordan var det å være i den settingen, i dansene, jublene, glade, og å få lov å være med på en sånn en storsatsing som Kongenes Konge? Jo, faktisk så var det, jeg gikk inn i og ba til Jesus med en gang for det da. Så jeg kjente det at her må vi be til Gud. Hva er dette her for noe? Hvor dypt skal dette her engasjementet bli da? Så at jeg kunne få det i hjertet, for jeg tenkte at da vil det merkes hvis man virkelig er begeistret da. Ja. Så der ble du. Ja, så da opplevde jeg at Herren ga meg bibelvers og sånne ting da. Så jeg kjente at jeg kunne leve meg inn i for eksempel Maria, hvordan hun hadde det, og forskjellige sånne ting da. Så jeg kjente at det virkelig gikk til hjertet på meg, og jeg satt og gråt over det jeg leste, og jeg ble ordentlig sånn, så jeg kjente at dette ble som en sånn, ble som sånn fortelling for meg også, da, som Og det er det som er noe av tanken også med Kongenes Konge, at mange av oss, eller så mange som mulig, skal på en måte få dette åpenbart på ny, men også i et større og dypere omfang. Så Hans Jakob, du har jo vært i Visjon Norge mye lenger enn oss, men dette er dette er stort for Visjon Norge. Dette er et stort prosjekt med store dybder, men også dimensjoner. Ja, og jeg hørte litt på Anne Karin her på intervjuet i stad, og jeg fikk de tankene at dette her, det er i en tid med så mye fravær av evangeliet i handelsstanden, så er du verden, tenk at dette her blir til. Det er fantastisk.
Men nå vet jeg ikke hvordan stemmer deg. Hans Jakob, jeg har ikke kjent deg siden jeg begynte her, og vi jobbet sammen, men du hadde vel ikke heller den største bakgrunnen som skuespiller før du fikk en rolle i Kongenes konge? Nei, overhovedet ikke. Det er vel de som mener det er skuespill her på Kålsenter og de andre tingene vi gjør, men for oss så er det virkelig ekte. Det er så ekte som det kan få blitt. Det evangeliet vi lever og ånder for dag og natt. Så det er, men som skuespiller, altså, nei, ingen erfaring i det hele tatt. Så her fikk vi et glimt av deg med, sammen med Frøydis, Hans Jakob, hvor de klær deg opp med denne kostymen din. Ja, da, det var jo en ting å bli til en annen person, men det at du måtte stå, så den ble jo aldri fornøyd med opptaket, og der skulle jeg stå og spise hele tiden, så jeg tror jeg spiste 20-25 oliven før de var fornøyde med disse opptakene, ja. Så det var krevende. Ja. Og igjen, en liten detalj, du nevner oliven her, så ikke vi kommer på i det store bildet, men så likevel er viktig for å få helheten og alle brikkene på plass. Ja da, og det er det som er film, det er jo detaljer, så ja. Det er spennende. Men jeg tenker på det, Rutte, du er jo mor og bestemor og svigermor, men jeg tenker på, hvordan ser du for deg viktigheten av denne filmen, eller denne satsningen for de små i tid og før jul? Ja, det er klart at når jula kommer, og man går for det første innendørs, og man kommer når det er høst og vinter og sånn, så blir man jo mye mer innendørs, og man har det koselig inne og sånn, og så kommer jula da. Og da kjenner man også at Gud, eller at man har jo et behov om at Herren skal fylle opp, og man ønsker jo å ha noe innhold i livet sitt. Ja. Så det er jo et veldig sånn, det er jo et veldig behov da, for å kunne få evangelisert akkurat de dagene før jul da. Så det er jo helt, så da kjenner jeg også at da Gud, du må fylle, akkurat som Gud må fylle med hver dag. Han må fylle hver dag med innhold. Og det er jo en episode for hver dag. Ja. Men jeg tenker, hvis du ser dette ifra de minstes øyne, er dette på en måte produsert sånn at også de minste vil bli grepet og følge med på personlighetene, historiene, dansen og musikken og sangene omkring dette? Ja, det tror jeg altså. Ja. For det er vel egentlig såpass barnlig, ja. Profesjonelt lagd for akkurat å nå dem, og det vil jo nå. Det er jo for hele familien sikkert da, ikke sant? Som slik, ja, jeg kan gjerne se på, sånn som jeg ser på barnetv, gjerne på Visjon Norge. Ja. Og jeg hører andre gjøre det også. Så det er for alle. Det blir jo for alle. Jeg tenker på, Hans Jakob, du var så vidt inne på det i sted, og i en forlengelse av det Anne-Karin sa. Men jeg tenker på det at den tiden vi lever i, den har vi på en måte, kulden og mørket har vel aldri hatt større innflytelse på mennesker som det har i våre dager. Og hva vil du si da med kongenes konge, lyset og livet og sannheten som er Jesus? Ja, akkurat sånn her jeg sitter nå, så har jeg tenkt, det kom faktisk, blir faktisk veldig sterkt det, når jeg sitter her altså, og vi prater om dette. Til nå så har jeg sett på dette her som en film, men dette her, det er en ny episode, en ny film, ny film, ny film, dag etter dag etter dag, en ny storproduksjon som går i 24 dager. Ja. Og hvilken progresjon er det vel heter, og hvilken på en måte håp og forventning frem til den 24. da. Ja. Og i fravær av det å ha noe virkelig å glede seg over, så du verden også. Vi hadde noen naboer en gang et sted vi bodde. De hadde absolutt alt, nå betyr ikke det så mye da, men de hadde absolutt alt.
Men hvor den guttungen fryda seg over å bli dyttet på et akebrett. Jeg tenker, kan du fryde vettet av deg over at jeg dytter deg på et akebrett, liksom? Ja. Og det er den fraværet, den type oppmerksomhet som jeg tror er veldig viktig, og som jeg håper vi får formidlet også gjennom denne produksjonen, da hvor alle aldre er med faktisk. De var jo enda mindre enn meg i dag, Markus og Jakob. Og så har du tenåringsjentene våre da, som var med å sange englekor. Ja. Og Ruth og meg, som nå har halvparten. Ja. Halvfamilien vært med. Og det er veldig fint, Hans Jakob, at du trekker frem det, for at, her viser det også at generasjoner er med i produksjonen. Og det er liksom det som er noe av målet og hensikten, at det er generasjonene skal kunne samle seg og være sammen og ta imot dette. Mm. Det blir frukt derav. Ja, det er også et fantastisk budskap. Så, men jeg tenker, Hans Jakob, du er jo også på callcenteret her, og det har en kostnad en så stor produksjon. Så hvor viktig er det at vi alle er med nå, brette opp armene, eller et uttrykk som jeg har i Rogaland, legger liksom breisi og til, eller tyngden i dette, og på en måte forløser det økonomisk? Nei, det er jo det er sjelers frelse. Ja. Det er barn og ungdom og voksne og eldre som kommer til å sette av tid og sette seg og se på dette. Og det er, da finnes det ikke noen pris som, det kan ikke bli for dyrt. Det er verdt det uansett. Men når det er sagt, så elsker jeg også, nå er ikke jeg sånn som ser på filmer, det skal veldig mye til at jeg ser på en film. Ja. Men jeg elsker også å google hva er budsjettet på denne filmen. Ja. Og da er det jo sjelden at jeg kommer under 1 milliard. Ja. På litt større barnefilmer også. Nå er det godt at vi kan berolige seg av det, bare at det blir ikke nærheten av 1 milliard, heldigvis. Men allikevel så er det en kostnad i forhold til alt dette som har med produksjonen å gjøre. Så vi har en oppfordring til alle om å være med og støtte, for så Hans Jakob sier, sjelers frelse. Ja, og det er altså, Vi lever ikke på 70-tallet. Vi gjør ikke det. Det er helt andre tider i dag, og det er også andre priser. Så dette her, det er slik det er i 2024. Ja. Så er det på det nivået vi er, og det koster deretter. Men hvilken innflytelse? Og så tenker jeg på, dere har jo vært med og tettere inn på dette enn meg som skuespillere. Alle disse detaljene, vi var inne på det med oliven, men der er farger, der er border og kapper, og jeg vet ikke hva, alt dette på kostymer. Hva synes du, Rødt, du ser kvinner og bedre greier på klær enn i alle fall meg? Det er jo ikke bare arbeid som ligger bak, men der ligger kunnskaper bak om å utføre enhver drakt eller kostyme. Ja, jeg var jo ikke med på det, men jeg så barna, de frydde seg over hvor fine de ble. Ja. Men selv hadde jeg et sjal som ikke ville være på hodet mitt. Så jeg var helt vett av det sjalet. Så jeg tenkte, ja Gud, når du eller Jesus gjorde ting i tro, altså får jeg også bare gå i tro nå, vet du, sjalet her, for nå gir jeg opp, og så var det akkurat, så det var litt stime til det der, men bare, jeg bare måtte legge det sjalet på Herren da, så ja, så det var tøft nok. Ja, så det var litt sånn svett da, det var det, med det. Og før vi går inn til callcenteret, Hans Jakob, så kan du si noe om det som har med scenografi å gjøre? Altså kulissene, det som er bygd opp. Det er mange greier, jeg vet ikke om du lurer deg opp av og til og skal se hva de har for å høre seg der oppe. Jeg er ikke ofte der, men jeg blir like fascinert hver gang jeg kommer opp og ser storheten i kulisser og hvordan dette er sett sammen med søyleganger og buer og de har fått det til veldig naturlig med stein bakgrunnen så bygningene var utført av i Israel.
Ja, altså noen ganger så har jeg lurt på, hva er det? Er det med Israel nå, eller er det med i tredje etasje i Mjøndalen? Så det er veldig, veldig, veldig autentisk, det er jo det. Så det er bare å ta av seg hatten for de detaljene, og jeg har kontor på andre siden av gangen, der hvor de driver oss og syr veldig mye også. Og, på gjestegården, ja. Ja, og det er jo, vi er heldige som har de folka, de mulighetene. Amen. Ja, dere, vi er heldige også, har givere, vi er heldige som har en trofast kjerne av givere i visjonsfamilien, så er med på dette. Så jeg tror vi må koble oss på callsenteret, så vi får siste nytt. Rykende ferske tall. Vær så god, Miriam. Ja, da er vi tilbake igjen i studio, og tusen hjertelig takk for ditt engasjement, din villighet og din aktivitet i det å gi til Kongenes Konge. Og en spesiell takk også til dere som blir partnere med Kongenes Konge og vil være med og støtte med det beløpet du velger ut året. Det er fantastisk. Så, Hans Jakob, jeg tenker litt på det når vi hører på sangene her, og ser på settingen i sendingen. Mm. Det er noe stort over det arbeidet som vi står i her på Visjon Norge i forhold til dette med sjelas frelse. Mm. Nå sitter jeg akkurat og lytter på kvaliteten på gitarlyden faktisk, og all den der musikken, og hvor fantastisk proft og godt det er. Ja. Og jeg tenker på det privilegiet det er å få jobbe med deg og alle de andre medarbeiderne her. Altså, det er sånn, og når jeg møter noen av musikerne her og sånn, og det er så velsignet å være i det fellesskapet. Jeg bare nyter hvert minutt, altså jeg må virkelig si det. Og samtidig så har du da dette med de seerne som også har sluttet seg til oss da. Ja, ja. Det er en sånn respekt for det fellesskapet også. Og jeg vet jo at en dag så skal vi få virkelig fremme, glede oss alle og treffes alle. Ja. Så det blir veldig spesielt. Ja. Men jeg tenker på det, Hans Jakob, det viktigste for oss på Visjon Norge, vi holder jo på med veldig mange ting, men allikevel der er noe som er viktigere enn noe annet, og det er dette med å lede mennesker til Jesus. Ja. Og der har vi på en måte en nøkkel i Kongenes Konge, men også i undervisningen, gjennom de vanlige TV-programmene som Studio Direkte og andre sendinger her, så folk blir frelst. Ja da. Det er nok mange som kommer til å følge lederstjernen og ende opp hos frelseren på den 24. dagen gjennom den serien. Det er sikkert. Ja. Amen. Så jeg tenker også på det med callsenteret. Jeg husker det kanskje akkurat fra tid og før vi kom til Visjon Norge. Da husker jeg det fra callsenteret. Og jeg tenker på, det har jo utviklet seg der også. Det var bare telefoner i starten. Folk som ringte inn, det var kanskje noen som til og med kom med kontanter på døra. Det opplevde til og med jeg i de første årene. Men nå har vi jo både SMS-tjenesten og denne VIP-tjenesten, 2210. Så på en måte, tilgjengelighet er viktig. Ja da, det har blitt veldig mye enklere også. Så det med VIPs, det er jo det nyeste, og VIPs-partner og så videre, så vi følger jo med i tiden, vi må jo bare si det. Og det er jo veldig mye takket være Jan Hanvold også, som har valgt å bare gå og bare følge på med tiden. Ja. Så det er positivt. Og nå stikker han seg enda lenger frem. Ja. Og det er klart det han sier om Billy Graham, og det er mange andre eksempler også, hvor de taler lenge etter sin død på grunn av media og teknikken. Og det her, det Babels tårn, vet du, hvor de forvirret språkene, slik at, for de var i ferd med å stige likt i himmelen, fordi de snakket samme språk. Vel, det ble forvirret, men i dag, så, ja, dette er gammelt nytt altså, så sitter jentungen Rakel på rommet sitt, og så prater hun med en annen jente. Ja, hun er fra Israel. Oi, altså, dere snakker begge engelsk. Nei, hun snakker hebraisk, og jeg snakker norsk. Ja. Og vi snakker i sammen. Ja. Eller skriver i sammen, da. Sånn, og det er jo gammelt nytt nå, men slik er teknikken i dag. Ja. Og hva er det vi da kommer til å se i de kommende årene med
det samarbeidet på tvers av landegrensene, ja. Da tenker jeg jo mest positivt på evangeliet da. Ja, amen. Så. Og da tenker jeg også at Israel som nasjon har en viktig rolle i det å utvikle mange av disse komponentene og finessene og teknikkene som ligger inne i disse. Det er klart at en mobiltelefon, den er ikke så voldsomt stor. Nei. Men han er veldig avansert. Ja. Og Israel står bak mye av det som er inne i her. Mm. Ja, det er sånn karikaturtegning i VG da. Det var han Roger Waters i Pink Floyd, bassisten, som sto og tok selfie da, ja. Så sto det boykott Israel da på magen hans da, for han er anti-Israel da. Så på mobiltelefonen så sto det made in Israel. Karikaturtegning helside i VG da. Ja. Men jeg tenker på, siden dere er i studio nå og som et ekte par, så tenker jeg at vi skal få Hans Jakob og så følger ut etter med frelsesbønn. For det, at, det er liksom det vi kjenner for her, som vi snakker ofte om. Det har endret seg kraftig i mitt liv siden jeg var bonde. Hans Jakob og Rødt, da var det bare melkekvoter og sprederal, og hvem hadde den største traktoren i kommunen, alle sånne ting. Så egentlig var viktig da. Og det er viktig med landbruk i dag, men dette med å be med noen til frelse, det er mange dimensjoner over. Mm. Så jeg tenker, Hans Jakob, at du leder mennesker nå, og så ber Rødt etter deg til Jesus. Og du er sikkert et bibelvers også, og noe å si i den tilknytningen. Mm. Det er en ting som har blitt litt alvorlig for meg. Altså, nå tror vi på Guds plan med Israel, og det er ikke noe med det å gjøre. Det er en egen timing og alt sammen der. Og dette er ikke kategorisk for alle jøder, men Paulus på sin første misjonsreise, så kom det masse folk og samlet seg rundt, og så gikk de først til jødene. Og noen tok imot, men mange avsto, og enda de hadde sett alt de gjorde, så bare avskydde de det Paulus fortalte. Og da sier han noe som er veldig, veldig alvorlig, og det sier han, siden dere ikke akter dere verdig til det evige liv, ja. Så vender vi oss nå til hedningene, sier han. Og så står det, da blir alle hedningene glade. Ja. Vi vet jo at det er mye man kan si om det, men personlig da, så må man jo vurdere med seg selv, er jeg i ferd med å kaste ifra meg ordet, er det som med meg, som med disse, at jeg ikke akter meg verdig til det evige liv, jeg kaster det fra meg, fordi jeg elsker mørket framfor lyset, som det også står i Johannes 3. Eller er det sånn, ja, dette her jeg vil ta imot, jeg vil ikke på noen måte forkaste evangeliet. Og kanskje du sitter der og ikke forstår på en måte ordet, men like fullt, så tror jeg at du har et åpent hjerte og bare ønsker, jeg ønsker sannheten om deg, Jesus, jeg ønsker å få tak på ditt liv, og jeg bare ber deg nå om å komme inn i mitt liv. Så jeg ber dette sammen med deg nå. Du som har lengter etter å få en berøring med Jesus og visshet på at han har tatt bolig i deg. Så Herre Jesus. Du ber etter han. Ja, Herre Jesus. Jeg kjenner ikke deg. Jeg kjenner ikke deg. Men jeg ønsker å lære deg å kjenne. Men jeg ønsker å lære deg å kjenne. Jeg ønsker å tro på ditt ord. Jeg ønsker å tro på ditt ord. Og jeg ønsker å ta imot ditt ord. Og jeg ønsker å ta imot ditt ord. Derfor åpner jeg opp mitt hjerte nå. Derfor åpner jeg opp mitt hjerte nå. Og jeg ber deg, Jesus, kom inn i mitt hjerte hvis du finnes. Og nå ber jeg deg å komme inn i mitt hjerte hvis du finnes. Jeg ønsker ikke på noen måte å forkaste deg. Jeg ønsker ikke på noen måte å forkaste deg. Jeg vil ta imot deg av hele mitt hjerte. Jeg vil ta imot deg av hele mitt hjerte. Så nå bare ber jeg deg at du åpenbarer deg for meg, Jesus. Så nå bare ber jeg deg at du skal åpenbare deg for meg, Jesus. For jeg vil være av sannheten. For jeg vil være av sannheten. Og jeg vil tilhøre deg. Og jeg vil tilhøre deg. Amen. Amen. Ja, men det var flotte og sterke og levende og åndsfullte frelsesbønn. Viktigt. Det viktigste vi står i her på Visjon Norge. Så jeg vil takke dere for dere kom til studio i kveld.
på tross av alle ting, og det er glatt ute i kveld siden det har snyttet om til mildvær, så vi må alle kjøre forsiktig. Men så tusen takk skal dere ha, og vi vil se mer til dere, både når det gjelder Kongenes konge og andre ting. Men jeg bare minner om Vipsen før vi går inn til Miriam, for jeg vet selv hva det er til å stå på callsenteret, og når Vipsen kom inn hele veien, og vi tror vi har fått tallet på tavla, og så plutselig der er der en Vips eller flere med en gang, så nå blir meg og deg, eller dere som ser på meg, blir enige nå om å vipsa og stressa Miriam litt med alle gavene som kommer på vips i det hun har kontrollen og skal oppdatere dette, og så plutselig så er det en vips eller flere av deg, så noen av oss kan gi disse 700 til Kongenes konge, noen kan gi mer, kanskje så har du anledning å gi 7000 til Kongenes konge. Her forleden så var det noen som ga 7777, et veldig sterkt og profetisk tall, ikke vet jeg. Noen kan gi 350, så er det to enheter på, nei, to gaver på 350, så blir det en enhet. I alle fall, bruk vipsen nå, og så ser vi hvordan Miriam reagerer på en flom av vipser og sms'er til TV Visjon Norge. Vær så god, Miriam. Ja, det gikk akkurat, og jeg vil takke hjertelig for du og dere som er med og gir til Kongenes konge, og vi snakket om dette med vipsen i sted, så mens vi snakket nå med selveste sjefsredaktør i Norge i dag, Trine Øver Hansen, så er det veldig kjapt å få av gårde en vips til Kongenes konge. Så hjertelig velkommen, Trine Øver Hansen, du er jo alltid vært internasjonal, men i disse dager så er det liksom fra kontinent til kontinent. Ja, altså vi, Norge i dag, vi har alltid reist masse til Israel og USA. Ja. Nå har det vært en pause med Israel på grunn av krigen selvfølgelig. Men nå er det mulig å reise igjen, så nå har vi begynt å reise dit. Og så delvis på grunn av at jeg har en datter i misjonen dette året i Afrika, ja, så ble det plutselig naturlig å ta en tur dit også. Selvfølgelig ikke bare for å besøke henne, vi har skrevet veldig masse spennende fra Afrika. Vi fikk masse møter med kristen ledere, og ikke minst det å fortelle litt om historien om misjonssambandet, og altså det jeg får til i Kenya og andre afrikanske land. Det er bare stort. Og du har alltid mye på hjertet, Trine, og har et stort repertoar. Så på en måte, du har fått inn i deg gjennom alt det du opplever, og det er en gave også fra Herren som er gitt til deg. Men jeg tenker på at vi må jo snakke litt om dette med Israel. Og jeg ble veldig grepet når du kom inn her og viste meg, du har et merke som jeg skal fremheve rundt halsen, og du har et kjede med en tavla på, og du har et merke på jakken din. Det må du fortelle mer om. Ja, så denne gule her, sant? Det er for at vi skal huske på gislene som fortsatt sitter fanget på Gazastripen. Og så ser dere den platen her. Der står det både på hebraisk og på engelsk, så står det «Bring them home Amen. Now». For det er jo det hele Israel er opptatt av. Det er at fortsatt så sitter der over 100 gisler på Gazastripen. Så vet de at det er rundt 30 av de 134 som de opererer med nå, som er tatt liv av. Men kroppene deres blir holdt som gissel etter at de er døde. Ja. Så det er en veldig fortvilende situasjon for israelske mødre og fedre og søstre. Og vi snakket med en tante der nede, så hadde en nevø som var inne på Gaza. Kona hans var frigitt, men hjertet hennes er jo igjen i Gaza, der som mannen hennes, eller kjæresten hennes, var da. Og når du er inne på dette med gisler, Trine, er ikke det noe som på en måte har blitt glemt de siste månedene, ukene i alle fall, for det er så mye andre ting som skjer, sant? Og media er sterkt, og de er på en måte både antisemitiske, nei, litt tår i munnen, og sekulære, sant? For det er jo dette som det hele dreier seg om, det er til å få frigjøre disse gislene. Ja, altså vi får hele tiden høre i norsk media at IDF må roe seg ned, og de må ikke gå så kraftig til verks. Ja. Men det er Hamas som sitter med nøkkelen til fred. Ja. For hvis Hamas legger ned våpnene, så har du ingen krig. Da hadde du ikke hatt noen krig i det hele tatt. Det var fred i Israel den 7. oktober, når Hamas valgte helligdagen Simchat Torah
til å drepe, slakte ned, hugge hodet av både babyer, voksne, holocaust-overlevende. De brente babyer i ovnen, de voldtok, de drepte mens de voldtok, de brente familier levende. De skjøt ungdommer som bare sprang i redsel og fortvilelse ifra en fredsfestival. Altså, det er en sånn brutalitet som verden aldri har sett. Og det er kun derfor at Israel er i krig nå. Ja. Israel hadde ingen interesse av å gå inn i Gaza. De visste at Hamas drev å utvikle seg og lagde tunneller og brukte penger som kom som nødhjelp. Det brukte de på terror. Det visste Israel. Men de visste også at hvis de skulle gå inn og utslette Hamas, så ville det ha en veldig stor kostnad. Det ville ha en stor kostnad for soldaterne sine liv. De visste at mange ville bli drept, for det er en veldig komplisert krigføring inne på Gaza. Og de visste også at det ville bli en veldig stor menneskelig kostnad for innbyggerne på Gaza. Derfor har de ikke gått inn tidligere og gjort noe. Men nå hadde de ingen valg. For nå kom der, jeg har hørt noen sier 2005, andre sier over 3000 terrorister, som kom over grensen og viste en brutalitet som er verre enn IS. Og ikke nok med at disse Hamas-terroristerne kom inn, og noen av de fullt uniformert, noen så ut som IDF-soldater, hadde forkledd seg som det, for å lure israelerne ut, og at de skulle stole på de. Og noen kom som i full mundur som Hamas-terrorister, og du så at de var det. Så var det mange som kom sivile. Det kom også kvinner og barn, og var med på disse groteske massedrapene og ødeleggelsene. Og vi ser nå, vi var og besøkte nå, vi var jo nede i Israel nettopp. Ja. Vi ble blant annet i Kvarasa, som var en kibbutz med 900 innbyggere. Og hvor ligger den i forhold til Gaza-strip og sånn? Nei, vi så jo rett bort på Gaza-stripen. Ja, så den ligger nært. Den ligger så nært at du kan se der er det ett hus, og der er det ett hus på Gaza da. Ja. Den nærmeste delen av Gaza. Så det er ekstremt nært. Så de kan jo, ingen kan flytte inn igjen i de husene der, så lenge det finnes Hamas-soldater på Gaza. For det er heller ikke lenge siden et av de områdene der Israel har vært inne og rydda, og fått vekk terrorister og fått kontroll, ja, plutselig kom det springende en gruppe med terrorister mot Israel og skulle inn og prøve seg på noe. Disse ble tatt da. Men du vet at det kan ikke bo sivile der så lenge du har Hamas. Så Israel er nødt til å utslette hele Hamas. De kan ikke leve med Hamas. Det er akkurat så verden stod samlet mot IS, så må verden stå samlet mot Hamas. Og da tenker jeg, Trine, kristenheten i Norge, vi som troende, de fleste av oss er ikke så bereiste og kunnskapsrike som deg om alle disse tingene. Du har kontakter helt opp på topplan i Israel og mange andre steder, og det er veldig bra at vi har noen sånne som kan formidle dette på så høyt plan. Men hva vil du oppfordre oss, den vanlige troende kvinne og mann i Norge? Hva er det beste vi kan gjøre for Israel ifra i dag av og fremover? Jeg tror det beste er man kan gjøre det å sette seg inn i tingene. Ja. Fordi at hvis man er litt sløv, og hvis man ser på Visjon Norge, får man sannheten, men man får kanskje ikke nok informasjon, så man må oppsøke informasjon om Israel. Og ikke bare sette seg til rette og være fornøyd med at det er Sissel Wold på NRK som informerer deg om hva som foregår i Israel. Eller at du bare leser overskriftene i VG, og så synes du det er fælt alt som skjer på Gaza. Du har et ansvar å sette deg inn i det som foregår. Fordi at israelerne har sannheten på sin side. Og de som vi snakket med av IDF-soldater, altså noen av de, det var en jente på, hun var ikke fullt 20 engang. Hun tok imot oss i IDF sitt hovedkvarter. Og så sa jeg, jeg har jo døtre på din alder, sa jeg. Og så sier jeg at, men det er jo fantastisk det dere gjør, sier jeg. Dere må jo bare stå på. Og så sier hun det at, ja, men det er ganske tøft innimellom, sa hun. Så jeg selvfølgelig forstår det. Og dere er jo nesten barn, sier jeg, som må forsvare landet deres. Andre IDF-soldater, han ene som vi var sammen med, Dron heter han, og var med oss en hel dag og viste oss rundt. Han har jo kone og unger, han er kristen. Ja. Og ja, messianske jøde da. Og veldig varmt hjerte. Men han sier det at alle hjemmene de var inne i, så har de plakater der de hyller dette som skjedde. De hyller Hamas-krigerne da. Ja. Lederne for Hamas.
Og det er masse propagandamateriale. Så han sier at det er ikke så mange sivile på Gaza som man tror. Nei. For de fleste støtter Hamas. Og det er jo forferdelig trist at folk har blitt lurt på denne måten. Og at alle disse barna som er barna disse som støtter Hamas, det er jo forferdelig, sant? Men hva skal Israel gjøre? De har ikke noe annet valg enn å gå inn og ta ut Hamas-lederne, selv om det blir en kostnad som er veldig høy, så har de faktisk ikke noe valg. Og hvis ikke de gjør det, så har de ikke noe land å bo i. De har ikke, Israel vil ikke eksistere. Og hvis Israel ikke eksisterer, noe det selvfølgelig aldri kommer til å opphøre å gjøre da, men sett i teorien, så er det Europa neste for disse islamistene. Fordi at de hater jødene mest, og så er det de kristne. Så vi må ikke tro at, og de som regner som kristne, det er jo hele Vesten, sant? Det er ikke bare de som går i kirken hver søndag. Altså, de hater like masse. Disse her er politisk korrekte på venstresiden i Norge. Så det at Israel er et slags skjold, et slags vern mot denne her umenneskelige terroren som de ønsker å utøve mot alle som de kaller for vantro. Ja. Men da tenker jeg, Trine, NRK og TV 2 og kommersielle nyheter, de vet ikke bedre, sant? De har ikke den åndelige ballasten som vi har til å uttale seg om dette. Men jeg blir litt skeptisk, fordi at når VG sier, altså VG sier det, vår journalist i Gaza, som dokumenterer ditt og datt, og så hører du neste dag at de klager over at ingen journalister får lov å slippe inn, for Israel ikke slipper de inn. Hva er sannheten da? Ja. Har de en journalist på Gaza? Eller har de ikke det? Ja, det og hvis de ikke har en journalist på Gaza, hvem er det da de får informasjon fra? Er det Hamas? Ja, mest sannsynlig er det Hamas. Ja. Så derfor så er det når det står VG-journalist på Gaza, så skulle det stått Hamas. Ja. Og det er også sånn med disse tallene på antall døde og såret og så videre. Vi kan ikke stole på Hamas. Det er fra Hamas og er ledelsen i Gaza. Det er de som kom ut med tallene. Vi kan ikke stole på dem. Men jeg tenker der som jeg ville hen, Trine, det var det at vi troende i Norge, sant? Der er mange menigheter også som er for slakke. Når det gjelder dette med å reise seg opp for Israel, sant? Mm. For jeg er ute etter, vi kan gjøre mer i det å støtte Israel som en troende i Norge. Mm. Og kan ikke du oppfordre og tale litt sannhet inn i menigheter også? For det står jeg ganske ille i enkelte menigheter når det gjelder til å forstå den tiden vi lever i og Israel. Ja, altså det går litt tilbake til det jeg sa i sted også. For hvis du virkelig forstår hva som foregår, da vil du kjenne et ekte engasjement. Ja. Fordi at sannheten er på Israels side. Altså det er de som står for dette med menneskeverd og liv, og de andre, de bryr seg ikke om deres egne blir drept en gang. Og så vet vi jo også fra et åndelig perspektiv, så skaper jo det forbannelse hvis du går imot Israel. Ja. Så hvis du vil være velsignet, så vil du stå med Israel. Ja. Og det er veldig viktig, og Norge vil bli dømt etter hvordan vi står med Israel. Så jeg tenker det at dette er en sånn tid som vi hadde under 2. verdenskrig. Ja. Da var det mange som var stille, når norsk politi reiste rundt fra bygd og by og plukket ut jøder, tok de ut fra sine private hjem, sendte de av gårde med Donau ned til Auschwitz, og de fleste ble bare tatt livet av brutalt. Ja. Da var det mange nordmenn som var stille. Og i dag så hyller jo hele Norge de som var helter og faktisk berget jøder. Noen ble fraktet til Sverige og så videre. Men hva gjør vi i dag? Jeg tenker det at i dag, det er en del sånne poster som har blitt sendt rundt på Facebook. Altså, i dag vet du hva du ville gjort under 2. verdenskrig. For det som du gjør i dag, det var det som du ville gjort da. Så hvis du er stille, som det står til dronning Esther, for om du tier i denne tiden, så vil nok redning komme fra jødene fra et annet sted, men du og din fars hus vil gå til grunne. Ja. Og det tenker jeg er alvorlig budskap til Norge, til kristenfolket. Hvis vi bare lukker munnen, ja, så tåler vi uretten. Og så kommer det en dom over oss selv, hvis ikke vi reiser oss opp i denne tiden, når Israel står så alene som de gjør. Og da tenker jeg, Trine, for vi må også få fram noe positivt som tross alt skjer. Det hadde nok skjedd om ikke denne krigen hadde brutt ut, men det er faktisk flere land, du røpte det til meg her på søndag, det er faktisk flere land nå
så er gira på og er snart klar fysisk sett å flytte ambassaden. Og det er et stort, jeg kan si det, profetisk tegn. Mm. Ja, altså nå skal jo jeg bort på CPAC, jeg reiser i morgen til USA, ja. Og da skal vi blant annet høre Argentinas president, ja. Og han vil flytte ambassaden. Og så er det, vi reiste jo på denne turen med Africa Israel Initiative, ja. Og jeg var også i Afrika og snakket med han lederen for Africa Israel Initiative, ja. Ja, han Joshua Molinge. Ja, han har vært på gjestegården. Ja, ja, ja. Og det er mange som vurderer nå å flytte ambassadene. Ifølge Africa Israel Initiative så tror jeg det er rundt 5 land de har kontakt med, som ønsker å gjøre det. Så vet vi at det alltid er prosesser, vi vet ikke helt hvor lang tid det går og så videre, men det er lovende. Og så var det en annen vi møtte i Israel og fikk noen kontakt med der nede, som driver også med nettverk. Han snakket om 4 andre land igjen, så da kan det være snakk om 9 afrikanske land. Ja, det må man nesten rope halleluja for. Så dette, vi må bare be om at de får styrke til å gjennomføre det. Nå ser jo vi dessverre hva som skjer i Sør-Afrika. Der er det en ekstrem antisemitisme midt oppi dette her, om at Skilbert har vært nede der og blitt hyllet og så videre. Men i Afrika skjer det veldig mye positivt. Og jeg tenker også dette... Vis-a-vis Israel. Ja. Så derfor så... Og jeg tenker også dette med USA nå. Det blir veldig spennende hva som skjer der, for det er... Det får vi ta i neste balk, for nå må vi inn til Miriam. Nå har hun sendt melding her. Så vi bare minner om Vipsen mens hun står der inne nå. Så send Vips, for vi snakker om Israel, kongenes konge. Det er paralleller her som er veldig viktige at vi løfter fram. Og det er sannheten det hele peker imot. Så Miriam, nå vil vi ha de sanne og reelle tallene på toppen av det vi snakker om. Vær så god. Ja, da er vi tilbake når jeg ser på mobilen her, for jeg tenker på at nå er det bare 3 kvarter igjen av kveldens sending, og vi må ikke glemme oppi alt det interessante vi snakker om her med Trine Øver og Hansen. Det dreier seg om å være med og hjelpe kongenes konge med økonomi. Så midt mellom slaget, midt mellom setninger, ord og historier og realiteter omkring Israel, så får vi av gårde en vips, en sms eller en telefon, og så løfter vi også arbeidet som vi står i konkret her i kanalen. Men Trine, du er på vei til USA. Ja. Og det er et ganske spesielt og interessant og viktig år for USA og valg som etter hvert vil skje der borte. Mm. Ja, altså vi ser jo hvordan det har vært nå i USA med en president som etter all sannsynlighet har problemer med senilitet. Ja. Og det er jo, altså, det er jo et vanlig problem blant eldre, men du bør kanskje ikke styre verdens mektigste land mens du har problemer med det. Så derfor så tenker jeg at hvis vi nå får Biden i 4 år til, så er jo det en katastrofe for verden. Og vi ser også hvor masse uro det har vært i verden. Altså, vi ser alt dette med Afghanistan, det begynte jo, sant? Altså, det kunne aldri ha skjedd med Trump som president, at de bare ga over alt utstyret direkte i hendene på disse her Taliban-folka. Det var for hundrevis av millioner av dollar i avansert utstyr, avanserte helikopter og det beste de hadde av alt. Det er bare et eksempel på galskap. Så ser vi dette som skjedde med Russland. Vi vet jo ikke, men det kan godt være at Putin ikke hadde vært så tøff hvis han hadde hatt en motstander i Amerika. Men nå har vi har bare Biden, og han har dessverre ingen respekt ute internasjonalt. Og ikke å snakke om det som skjer i Israel, det som skjer med Iran. Iran holder på å utvikle atomvåpen, og de er på en måte der. De er kommet dit nå. Og jeg tenker det at det er så viktig at Israel har USA i ryggen. For ellers så blir de stående helt alene til slutt. Og vi ser jo det at Biden har vært ganske god og stått med Israel. Men så begynner han å vakle litt, og så er han ikke helt sikker og litt sånn utydelig. Og da trenger vi trenger den sikkerheten for at Trump står med Israel, og det gjorde han. Han var den eneste presidenten som klarte å flytte ambassaden fra Tel Aviv til Jerusalem. Og han anerkjente Golanhøydene. Det skulle bare mangle at ikke det skulle være Israel sitt. Hvis Israel ikke har Golanhøydene, så er det praktisk talt umulig å forsvare landet. For at da kan du ha Iran-proxier, altså Hezbollah, som kan stå oppå der og så skyte rett ned på Israel. Så det er umulig å forsvare Israel
hvis ikke de har Golan. Og for å bare forklare deg som ikke vet hvor Golan ligger, så er det på grenser mellom Israel, Libanon og Syria. Ja. Så det er jo et høydedrag, eller en fjelltopp, ja, så du ser rett inn i både det ene og det andre landet. Ja, det ligger rett over Genesaretsjøen. Ja. Så det er viktig strategisk. Men det som veldig mange ikke forstår av oss nordmenn, Trine, det dreier seg om både pressen, media, regjering og storting. Mm. Det dreier seg om den vanlige personligheten som de fleste av oss er, og det kristne såvel, så ikke-kristne. Mm. Det er den viktigheten, og på en måte det stempelet Donald Trump satte på verdensfreden. For du var inne på det i sted, han er den eneste presidenten som ikke gikk til krig med noen nasjon, og dette signalet til verden om å flytte ambassaden, ja, det har de snakket om. Ene presidenten har avlyst den andre med akkurat det samme, men de har stått på stedet hvil. Det har i hvert fall ikke vært framgang, men Trump, han gjorde det. Ja, og så skapet han startet med å skape fred i Midtøsten, ja, med å skape allianser med land som Israel tidligere hadde hatt et dårlig forhold til, ja, med disse her Abraham-avtalene, som skaper en normalisering med de arabiske naboene. Og dette var et arbeid som var på full fart fremover, og så kom Biden, og så falt alt i fisk. I tillegg så er det veldig viktig for kristne som ikke støtter Trump, så må de tenke, hvis de er mot abort, ja, så bør de støtte Trump. Ja. For det han gjorde med å sette inn høyesterettsdommere som støtter retten til liv fra unnfangelse av, det har gjort at Roe vs. Wade har falt. Roe vs. Wade, det var en rettighet for amerikanere til å utføre abort gjennom hele svangerskapet. Ja, ikke verre enn i Norge, ja, for de hadde rett uansett til å utføre abort. Og da, selv om det var en delstat vedtok at de skulle ha for eksempel hjerteslaglover, det var det jo mange som vedtok da. Det vil si at de gjorde det ulovlig å ta abort etter at hjertet begynte å slå hos barnet. Men så kunne de bare påberope seg Roe vs. Wade, som var en høyesterettsdom som satte presedens, sånn at den gjaldt over delstatslovgivningen da. Men så på grunn av de ja til livedommerne som Trump fikk satt inn, så ble den opphevet. Og det var jo et stort mirakel. Og du kan tenke deg kristenfolk i Amerika som har bedt for dette i årevis. Ja. Og så får de en president som stiller seg opp i ja til livemarsjen i Washington D.C. og taler for det ufødte liv. Det er jo bare helt fantastisk. Og da kan vi si at ja, han vaklet litt i abortspørsmålet, han var litt for og sånn og sånn. Men du må se på handlingene hans. Vi trenger en president som gjør det han sier han skal gjøre. Amen. Så det som skjedde, det var at vi fikk vern for det ufødte liv, vi fikk mye sterkere støtte til Israel, og ikke minst så blomstret amerikansk økonomi. Og nå ser vi at det går ikke så bra med amerikansk økonomi, eller med verdensøkonomien. Og det som kan skje er jo at Kina kommer inn og overtar, hvis Amerika blir svagt. Så vi trenger virkelig at Trump kommer tilbake og sier America first. Og det har også en påvirkning på oss troende. For det er klart det at Trump er en bedre president når det gjelder dette med evangeliet. Mm. Om man har mange kanskje uforståelige utblåsninger eller sitater eller kommentarer, alt etter hvordan vi ser det, så er du inne på det. Dette med fruktene, men vi trenger den tiden som er her igjen til å vinne mennesker for Jesus. Mm. Ja, altså, jeg tror at det vil bli fort mørkere om ikke vi får tilbake en president som står opp for de kristne verdiene da. Men det er jo alltid håp. Altså, som kristen så har vi alltid et håp, og vi kan på en måte, vi har en evighet i vente, men når du tenker på det som skal foregå i denne verden, hvis vi får Biden i 4 år til, så er jeg sterkt bekymret for situasjonen i verden. Altså vi hører at våre sikkerhetspolitikere og NATO, de advarer mot at vi kan stå over for krig, og da vil jeg heller ha Trump med oss der enn å ha Biden, for å si det sånn.
Men vi må hoppe litt med fra det ene til det andre trinnet, for ja, tid er kort, og vi har mange ting vi skal snakke om. Men jeg tenker på det, hvis vi skal på en måte komme hjem igjen nå til mer hva skal jeg si, situasjonen som vi står i akkurat nå. Så du er jo, du er ikke skuespiller selv i Kongenes konge, så vidt jeg vet, men du er gift med en av de tre vise menn. Ja, jeg var statist en dag, ja, så det kan statist. Ha noen for et glimt. Men ja, mannen min er veldig masse med i Kongenes konge. Han, det er jo laget på en måte rundt de vise menn da. Ja. Så derfor så, han, jeg tror ikke han helt skjønte rekkevidden av hva han sa ja til. For jeg var ganske sjokket at han hadde sagt ja da. Ja. Men jeg tror han trodde det var liksom en liten greie da. Men så viste det seg, han trodde han hadde en birolle. Men det er en hovedrolle, og det er, her ser vi det, ja. Han sitter helt til venstre, han som er min da. Og bare hold dette bildet litt nå, for det fulgte mange ting med denne rollen, Trine. For det at han Rune, han er jo forandret utseende når det gjelder kolossalt med skjegg. Ja, han har jo et vanvittig skjegg, og jeg synes jo ikke noe fint engang. Men han synes selv at det er fint, og det er, han får veldig mye skryt for det skjegget i ulike sammenhenger som han beveger seg da. Så, det er jo en sånn, det er en sånn bølge nå, at alle skal ha skjegg. Jeg vet ikke om du har fått det med deg, men det er populært blant, ja, blant annet blant unge, så er det veldig populært med stort skjegg. Men i alle fall, så det var noe av prisen dere måtte betale. Du fikk en mann plutselig, så gjennom 2-3 år, har gått med et skjegg langt ned på brystkassen. Ja, det er ikke noe fint. Neida, men altså, det, jeg tror de har det veldig gøy også. Ja. Og nå skal de jo til Kypros og spille inn, og det er jo litt spennende det, og de får jobbe med andre folk der, og det skjer mye, og de skal spille, altså sist gang spilte de med esel. Han fortalte jo det at eselet var jo ikke medgjørlig i det hele tatt, så de måtte jo ta scenen om igjen og om igjen og om igjen. Ja. Og til slutt, og eselet skulle stå på en spesiell måte, men det ville de ikke, det gjorde motsatt hele tiden. Så stakk hesten av da, de hadde en hest også inne i bildet, og da fant eselet ut at da ville det være med hesten, så da sprang både esel og hesten. Langt av gårde, så de måtte vente det. Og de vet at disse folk av Visjon Norge, de var så slitne, hadde jobbet hele dagen. Og så var det å få tilbake igjen, og så få eselet til å stå. Og han sa at til slutt så holdt han hånda si sånn, på baken på eselet, sånn at det skulle være dyttet på plass da. Og da klarte de å få gjort et opptak, mens eselet på en måte var der det skulle være da. Men hvor viktig tror du det er med Kongenes konge som produksjon, og som film, og som dramatisering, og at det på en måte peker på frelsen i Kristus Jesus, i en tid som dette? Nei, altså du kan jo bare se på disse her seriene som nå har gått på NRK før jul. Ja. Altså det er jo så depressivt. Altså, man kan jo være enig i at det er viktig å sette seg inn i hvordan det er når noen får kreft og så videre. Men det kan ikke være det som er det viktigste julebudskapet. Altså, vi har jo verdens beste fortelling i evangeliet, og det som skjedde med Jesus. Så det må jo, når vi faktisk feirer jul, og vi feirer jo at Jesus ble født, så skulle det være den mest selvfølgelige ting i verden at vi lader opp med juleevangeliet. Så jeg tenker at dette kan bli en hit. Og det som vi har sett fra det som har kommet ut, så er det jo ikke bare det at det er interessant eller spennende for barn, men det er veldig humoristisk også. Ja. Så det er veldig morsomt å se på, uansett alder. Ja. Og så disse her scenene som de har laget til, det er jo helt nydelig. Ja. Så jeg tenker at det er en nytelse å bare se på dette her, enten du er voksen eller barn. Og så er det et sånn ekstra element, og det er alle disse her halvkjente kristenfolka som er med. Ja. Og det er jo så morsomt å se de i forskjellige roller da, Så jeg tenker at det blir stor underholdning. Så selv for en sjefsredaktør i Norge i dag, aviser Norge i dag, så må en ta seg tid til å se på Kongenes konge fra 1. desember. Ja. Jeg har jo ikke små barn selv lenger da. Men særlig for barnefamilier så tenker jeg at dette blir fantastisk å se. Men det er klart jeg skal se det også. Men jeg tenker, Trine, vi får avslutte litt med Aviser Norge i dag. Ja. For sånn som tiden har utviklet seg, vi kommer nærmere og nærmere Jesu gjenkomst, og verden raser på så mange arenaer nå, da blir en avis som Norge i dag også bare viktigere og viktigere. Mm. Og særlig nå, i denne tiden, jeg kan jo holde opp avisen, når vi snakker masse om Israel, hvis du ikke føler du kan nok om Israel, så skal du lese Norge i dag. Og du har et ansvar for å lese Norge i dag hvis ikke du kan nok om Israel.
Fordi at da, og også bare for å holde seg oppdatert på det som foregår i Israel, så er det viktig til å lese avisen. Og det er ikke bare sånn at vi skriver og forsvarer Israel. Vi skriver også spennende og interessante ting om Israel. Vi skriver om arkeologi, ja, og teknologi og ja, alt det der. Og så har vi masse kristelig stoff fra Norge som er bra å lese. Vi holder oss jo oppdatert på samfunnet generelt. Og så nå har vi jo også hatt noen spennende reportasjer. Her er den fra Afrika. Som vi ser her står det, kristendommen går fram med kraft i Afrika. Og det er jo litt gøy, ja, å lese. Ja. Så man får vite ting om hva som skjer rundt om i verden. Vi har alltid et fast vitnesbyrd. Sånn at folk kan bli oppmuntret. Og man kan gi det til noen som ikke er kristne. Man kan lese det, og man kan faktisk komme til tro av å lese. Vi har jo faktisk hatt spaltister. Jeg skal ikke si navn, men vi har hatt spaltister som ikke har vært kristne når de har begynt å skrive for oss. Så har de lest avisen, og så har de blitt frelst. Amen. Ja. Helt til slutt, Trine, du som journalist, men også redaktør. Hva slags overskrift ville vært de drømmeoverskrift i avisen? Det kom veldig overraskende på. Ja. Det måtte være for eksempel at Norge har fått en kristen statsminister som skal flytte ambassaden fra Tel Aviv til Jerusalem. Ja, amen. Det har de gjort seg. Ja. Hæ? Men det var fint å avslutte med det, for det er et viktig signal til våre politikere og våre velgere i Norge, at en må stemme frem deg så virkelig det står opp for Israel. Men du, kanskje vi sier også da, abonner på avisen. Du, amen, kan få den nesten gratis. Du kan bare få, nå har vi en sånn tilbud på nettet for, jeg tror det er 5 uker for 10 kroner. Ja. Eller så kan man ringe inn på 55 92 2900. Jeg skal si det en gang til. 55 92 2900. Og så kan man bestille avisen. Man kan få et tilbud. Hvis man sier man har sett det på TV, så kan man, ja, få den for bare 990 for et år. Ja. Det er billigere enn til vanlig. Ja. Han er billig uansett da. Du får veldig mye godt stoff for pengene også. Eller du kan få den 5 uker gratis hvis du vil prøve den. Det er bra. Da fikk vi reklamere også for en viktig avis, Norge i dag. Tusen, tusen takk, Trine. Du er en busy kvinne, så vi skal ikke holde deg lenger enn nødvendig. Takk for meg. Vi går rett, og vi ønsker deg Guds rike velsignelse til Uniten. Takk. Og velkommen igjen. Og så må vi inn til callcenteret dere, for nå er det snaue halvtimen igjen å gjøre det på med å gi til kongenes konge. Så vi setter over til Miriam Lindseth, og så tar vi det derifra. Gud velsigne deg. Treets blader springer frem. Jødene, Guds folk, vender hjem. Jødene, Guds folk, vender hjem.